Da har vi kommet til oppgave 2.8, hvor vi har da gitt et ligningssystem, det vil si altså to ligninger her, med to ukjente, x og y. Legg merke til at vi har to ligninger av, i første grad, og dermed så har vi to linjer i planet. Så oppgave A, plott linjene i GeoGebra, finn skjæringspunktet geometrisk, dette har vi gjort før, og deretter finn skjæringspunktet ved regning. Oppgave B, så legger vi til en ny ligning, x lik y, som da er tredje ligning, har da det nye ligningssettet en løsning, og da skal vi også bruke GeoGebra, hvor vi tegner opp linja x lik y inn i GeoGebra. La oss starte. Da går vi til GeoGebra. Da er vi atter igjen tilbake hos GeoGebra, og vi skal skrive inn ligningene. Vi starter med den øverste, minus 5x pluss 3y skal da være lik 6. Så her har vi da den første linja. Neste ligning var da 4x pluss 7y skulle da være lik 3. Og som vi ser, så har vi et kryssningspunkt her. Og for å finne det, så trykker vi på skjæring mellom to punkter og velger akkurat det punktet. Og her ser vi at det er ca. minus 0,7, 0,83. Men er det eksakt, må tro? Det vet vi ikke, så vi må sjekke det svaret ved regning. Nå skal vi finne svaret ved hjelp av regning. Og legg merke til at disse to linjene her står ikke direkte på linjeform. Husk, linjeform, det er y er lik ax pluss b, hvor a er stigningstallet og b er skjæring på y-aksen. Vi har ikke den formen her, så et god idé er å skrive opp disse to linjene på den formen. Så vi skriver om 1 og 2 på linjeform. Det er ideen. Det finnes, vil påpeke deg, det finnes andre måter å løse et ligningssett på. Så her går det an å bruke fantasien, og vi godtar andre måter å løse ligningssett på. Dette er da vår foretrekte. Så 1, skriv den på ligningsform. Så vi har minus 5x pluss 3y er lik 6. Det første vi gjør er å ta x-leddet over på høyre side. Så da får vi 3y er lik 5x pluss 6. Deretter så deler vi på 3 for å få y helt isolert. Så da får vi y er lik 5 delt på 3x pluss 6 delt på 3 som er 2. Og nå ser vi at denne her er på linjeform, for nå har vi y er lik a som er 5 tredjedeler og b som er 2. Samme gjør vi for ligning 2. Da har vi 4x pluss 7y lik 3. Sett 4x over, da får vi 7y lik minus 4x pluss 3. Så deler vi på 7. Da får vi y er lik minus 4 sjudels x pluss 3 delt på 7. Sånn. Og da har vi også den på linjeform. Skjæringspunkt er som før at y-verdien og x-verdien må være lik i skjæringspunktet, så vi kan sette y lik y her. Nå setter vi den ligningen for den ene linja på venstre side og ligningen for den andre på høyre side. Da får vi 5 delt på 3x pluss 2 er lik minus 4 sjudels x pluss 3
sjuendedel. Og nå kommer spørsmålet. Hvem skal vi flytte hvor? Jo, vi har jo minus her, så når vi flytter så blir det en pluss. Så jeg anbefaler at vi tar x-ene på venstre side og konstantene på høyre side. Så vi flytter den over dit og den over dit. Da får vi 5 tredjedel x, det blir da pluss 4 sjuendedels x, er da lik 3 sjuendedel, og det blir da minus 2. Minus 2. Når vi skal slå sammen de to brøkkene, så må vi da summere to brøkker, og det er da nevner ganger nevner, det blir da 21, og så skal vi da 5 ganger 7, som er 35, pluss 3 ganger 4, som er 12, husk kryssregelen. Så 35 pluss 12 er 47. X skal da være lik, og nå ser vi det at det blir 3 sjuendedel mellom 14 sjuendedel, det er minus 11 sjuendedeler. For å få x alene her nå, så må vi gange med den omvendte brøkken. Så da får vi x er lik minus 11 sjuendedeler, og så må vi gange med den omvendte brøkken, 21 47-deler. Da ser vi at vi kan stryke 7-tallet mot 21, og så får vi 3 her. Da får vi altså minus 33 47-deler. Så da har vi funnet x-verdien, og det stemmer sånn cirka, ikke sant? Med sånn vi har allerede funnet. Så skal vi da sette inn i enten ligning 1 eller 2 for å regne ut y-en. Så y er da lik. Hvilken ligning vil dere regne, velge? Jeg velger den her. Synes den ser enklest ut. Så jeg får da 5 tredjedel gange med minus 33 47-deler pluss 2. Her kan jeg da stryke 3 og 3, og så får vi da 11 i stedet for. Så det blir 11 ganger 5, som er 55. Altså, vi får minus 55 47-deler. Så skal vi legge sammen 2. Det blir det samme som å gange med 2 med 47 med 2, som er 80 94. Delt på 47. Det er det samme som 2. Og differensen her, 55, det blir 39. Så da får vi 39 47-deler. Så skjæringspunktet er da lik minus 33 47-deler, komma 39 47-deler. Som stemmer ganske godt overens med intuisjonen som vi fant i GeoGebra. Når vi kommer nå til oppgave B, så skal vi da legge til en ekstra linje, og hvis vi da har vi tre ligninger med to ukjente, og hva er det som må til da for at vi skal ha en løsning? Jo, alle tre linjene har nødt til å krysse i ett og samme punkt. La oss se om det er tilfelle når vi legger til x lik y. Hei, da er vi tilbake igjen, og nå skal vi da legge inn en ny ligning som heter x er lik y. Og den nye ligningen, det var jo da den som går gjennom origo her. Og nå ser vi ved det blotte øyet at denne nye linjen krysser ikke de to andre linjene i det samme punktet som de to første linjene krysser hverandre i. Dermed så kan vi si det at det finnes ingen punkt her i det planet her hvor disse tre linjene har ett og samme punkt. Altså at de skjærer ikke i ett og samme punkt noen av disse tre linjene. Så med andre ord, geometrisk sett så har vi da ingen løsning.